jeg må bare kort innom her før videoen starter. Det er det at jeg glemte helt å si i videoen at Rimmel har kommet til Vita, eller er i Vita-butikkene. Og det er det eneste sted du får kjøpt Rimmel-produkter, faktisk. Jeg bare tenkte å vise kjapt mine tre favorittprodukter som jeg har prøvd nå over lengre tid. Og det er disse to foundationene her. Wake Me Up og Match Perfection. Og denne bronzeren fra Rimmel Jan, Natural Bronzer, i fargen Sundance. Og link til alle produktene jeg bruker i videoen, og link til Rimmel, ligger under i beskrivelsen. Så da håper jeg bare at dere koser dere masse med denne videoen, og så kjører vi! Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny video. I dag skal jeg ha en sminkevideo i samarbeid med Rimmel, for jeg tror at mange av dere vet at... Eller hvis dere har fulgt med, så vet dere at jeg er en av ambassadørene til Rimmel. Jeg er der sammen med Isabel Hamre, Emma Ellingsen og Marley Nesbold. Vi er der Rimmel Square, som jeg har snakket om før og vist dere ting. Så i dag så skal jeg ha en sminkevideo med bare Rimmel-produkter. Som jeg synes blir sykt spennende, så det her er ikke noe sånn hverdagsmink eller et eller annet. Jeg bare på en måte lager en look mens jeg gjør det da, hvis dere skjønner hva jeg mener. Så, mens jeg gjør det her, så skal jeg svare på spørsmål. Fordi jeg spurte dere for noen stund siden om dere kunne stille meg spørsmål til spørsmålsrunde. Eller da en Q&A, så jeg har et par... Men, ok, vi kan starte med foundation. Jeg har litt forskjellige å velge mellom her. Jeg har liksom... Det er liksom Stay Matte og Match Perfection. Så jeg tror jeg skal blande de to her. Dette er Wake Me Up Foundation Anti-Fetcher. Ja. Og Match Perfection, som jeg har brukt før, som jeg vet er på. Hvilken tatuering er favoritt-tatueringen din? Det tror jeg faktisk må være den katten, for å være helt ærlig. Det er, altså den katten der, det er den jeg har på armen. Den er nok favoritten min, fordi jeg er ekstremt glad i den. Og fy søren, det lukter liksom sånn. Når jeg sminket meg i sånn 9. klasse. Så da fikk dekket det med seg nå, ikke? Så skal jeg gå over til concealer. Og da har jeg soft beige. Jeg vet ikke helt om den funker. Tror jeg. Under her. Her er Match Perfection concealer. Når tenker du å slutte med YouTube? Jeg har ikke tenkt å slutte med YouTube, for det første. Så jeg vet ikke helt hva du mener. Fordi jeg har absolutt ikke tenkt å slutte med YouTube. Det er ikke noe jeg har tenkt å slutte med. Nei, som sagt, jeg driver med det fordi jeg liker det, ikke sant? Og jeg tenker sånn at hvis YouTube begynner å dø ut, og på en måte ingen vil se på videoen din lenger, så er det noe annet ting. Da på en måte slutter jeg jo ikke med det frivillig, men at det bare skjer. Jeg vet ikke, da på en måte bare har det skjedd, så da kan jeg ikke... Gjør noe med det, og da har det på en måte bare sluttet for meg uten at jeg ville det. Da skal jeg gå over til dette pudret her. For det er i Peach Glow. Jeg setter det i hvert fall under øynene. Haka og her. Ta litt av det i hele ansiktet. Det er veldig lys pudder, men... Har du crush på noen nå? Uten noen klær på, så er jeg ikke crush på noen. Da skal jeg bruke Natural Bronzer fra Rimmel. Den her er mer litt glød, faktisk. Den her har jeg ikke egentlig prøvd før. Jeg synes den var egentlig ganske fin, jeg da. Har du hatt sex med kjæresten? Jeg har ikke kjæreste. Hvor mange ganger har du hatt samleie? Altså, hvordan får folk til å spørre om sånne her ting? Hvor gammel er broren din? Han er 03'er, så han er nå 14, han blir 15 i august. Kunne du vært sammen med Herman Dahl? Vet du hva? Han er et par år yngre enn meg, og jeg har egentlig ikke... Hva skal jeg si? Jeg har aldri... Nei, jeg tror ikke vi kunne vært sammen. Altså, kanskje vi kunne vært sammen om han var... La oss si 18 og jeg var 20-21, jeg vet ikke, men... Ikke... Nå, nei. Nei. Ok, da har jeg ikke noe blush her nå, i hvert fall. Da tar jeg i hvert fall den her øyneskyggen, som er i fargen Gold Record. Og bruker den her som en highlighter. Har du forandret deg etter du begynte med YouTube? Hvis ja, hvordan? Det har jeg jo snakket om før, men... Jeg har forandret meg veldig på med selvtilliten min. Jeg har fått mye mer selvtillit nå. Oi, den her var dritfin som highlighter da. Ja, jeg hadde mye dårligere selvtillit før. Når jeg var yngre på ungdomsskolen, det har jeg snakket litt om før. Jeg har fått mye bedre selvtillit etter jeg begynte med YouTube. Og på en måte alle hyggelige kommentarer jeg har fått. Og... Nei, altså jeg bare har fått så mye glede av det jeg har. Og det er så sinnssykt hyggelig for meg. Sånn, da gjorde jeg bryna av kamera, men... Da tenkte jeg å clean up litt med denne her. Tar jeg den concealeren. Tar jeg det under brynet her. Carving out the brows, liksom. Det er et spørsmål som går igjen i hver eneste video, og det er, har du fått deg kjæreste? Nei, jeg har ikke fått meg kjæreste. Så skal jeg bruke den her, som er en Brow This Way. Det er en highlighter pensel. Og den bare legger jeg under her. Grat under der, liksom. Ok, og da skal jeg bruke Magnifies Eyes, det er en eye primer. Da skal jeg bare legge det på øyelokket,
fordi jeg har på litt øgonskue. Har du noen gang tenkt å melde deg på en perra? Altså Paradise Hotel. Og for å være ærlig, så er det minst vergende programmet jeg vet om. Liksom. Det er ikke det programmet jeg hadde meldt meg på hvis jeg liksom skulle komme frem som et godt eksempel. Om jeg kan si det sånn. Det hadde vært dritgøy å ha vært med deg for kødd. Det hadde sikkert vært gøy å ha vært med deg, men jeg tror ikke jeg er personen som kan være inn på et sånt hotell. Og liksom oppføre seg sånn hos hverandre og liksom... Nei, jeg vet ikke. Jeg tror ikke det er noe for meg i det hele tatt. Tar jeg litt av pudret her. Legger bare det over den igjen. Det ikke blir så vanskelig å blende ut fargene når vi bare har en sånn tacky underdel, om man kan si det sånn. Du vet ikke, jeg lover å kjøre i fylla. Nei. Nå skal jeg bruke Magnifies Eyes Color Edition. Dette er et... En sykepalett med veldig mange kule farger. Skal se hva jeg finner på da. Jeg tør jo aldri å gå bold. Da kan jeg starte med den der fargen og legge den i globalen. Oi. Ja. Oi gud. Det kom litt mye på det. Oi. Og så skal jeg gå inn med den fargen der på ølokker. Den glitter i der. Ønsker du, eller har du noen gang ønsket å ta en plastisk operasjon? Altså, nei. Jeg har jo alltid hatt lyst til å liksom... Jeg har alltid hatt lyst til å operere nesa mi, eller jeg har ikke hatt lyst til å operere den, men jeg skulle ønske den var annerledes. Jeg tror alle egentlig, det er i hvert fall en del som er misfornøyd med nesa si fra før. Men jeg har aldri, jeg har ikke tillit nok til å stole på at folk skal gjøre den jobben bra med å drive og operere meg. Nei, det skjer ikke. Nå skal jeg ta den rosa her og legge over hele lokket. Nei, jeg har aldri hatt lyst til å ta en plastisk operasjon. Det tror jeg aldri kommer til å skje, nei. Tips til før og etter russetiden, altså... Neste tips jeg har til før russetiden er vel egentlig det å være klar over at det kommer en tid etter russetiden. Ikke liksom tenke at du er kongen og... Bare tenke at det kommer faktisk en tid etter russetiden når du ikke er russ og ikke føler deg kjempekul hver dag og ikke drikker hver dag og holde på sånn der da. At du innser at du må oppføre deg litt grann og tenke med huet og være i jorden her. Ja, du skal jo eventuelt kanskje studere senere da, eller så skal du... Det teiteste jeg hører er folk som slår opp med kjæresten sin før russetiden. Det er det dummeste jeg har hørt. Du kan ha en like bra russetid selv om du har kjæreste, eller selv om du har kjæreste. Altså, åh, det er det verste jeg hører, det er sånn, folk som slår opp med kjæresten bare på grunn av det er russetid, det er sånn, jeg blir oppriktig irritert. Tipset før russetida, sa jeg det egentlig, at du må liksom tjene penger da, på en måte, til russetiden, at du er med på dugnader, eller får deg jobb og sånne type ting, og så må du også bare tenke på at jeg skal ha det gøy russetida, jeg skal ikke gjøre noe noen andre vil at jeg skal gjøre som jeg selv ikke vil gjøre, ikke sant? Nå skal jeg bare ta på en enkel leppestift, egentlig, som er Kate Moss sin 03. Veldig enkel og naturlig og fin, egentlig. Ok, vi kan ta siste spørsmål. Hva synes du om singellivet? Vet du hva, singellivet er ganske herlig, for jeg kan gjøre akkurat hva jeg vil, uten å tenke på noe annet. Men samtidig så er det litt kjipt når du ligger der alene, og ikke har en dritt å se skrekkfilm på, og du bare ligger der og bare... Ok, hva skal jeg gjøre nå? Jeg er kosesyk, jeg har ingen å kose med. Forresten, jeg bare tar litt sånn her lipgloss. Oh my glass. Singellivet er egentlig supert, fordi jeg kan gjøre hva jeg vil. Men samtidig så er det litt sånn, hadde vært fint å ha en kjæreste hvor du ikke trengte å bekymre deg for sånne type ting da, at det, må jeg sove alene i natt, sånne type ting, ja. Her var egentlig looken, litt sånn chill vlog-style med en Q&A, og jeg vet at lyset er ikke det beste, og kamera er ikke det beste heller, fordi jeg må bruke vlog-kamera nå. Bør dere likte det? Jeg synes det ble veldig fint og rosa egentlig, og naturlig. Og jeg er ikke så veldig glad i å putte masse rare farger i trynet mitt, hvis dere skjønner hva jeg mener. Jeg liker å holde litt sånn... Casual. Og jeg håper dere likte denne videoen, og så snakkes vi i min neste video. Ha det bra!